Trondheim lufthavn Værnes. At sikkerhetsmessig hensyn behøver deg bli sittende fastspent med stolrygg og bord oppreist. Hold midtgangen og nødutgangene fri for håndbagasje, samt mobiltelefoner og alt annet elektronisk utstyr I flymodus. Ung og fremvåstormende skyldsjøder. Vi har det perfekt her som du ser I grova med deilige forhold og ned ved skolen hvor vi har en topp moderne skjøtbane og rulleskjøbeide og kompott. Og det